subtraksjon og divisjon. Subtraksjon og divisjon er avleda operasjoner fra addisjon og multiplikasjon. Subtraksjon og divisjon er egentlig addisjon og multiplikasjon i skjul. For å innse dette så må vi forstå hva som menes med inverser. Inverser, altså motsatte tall. A og minus A er inverser for pluss addisjon. Hvorfor? Jo, fordi A pluss minus A gir null. Så A og minus A er inverser, motsatte tall. B og 1 over B er inverser for multiplikasjon. Hvordan ser vi det? Jo, fordi A multiplisert med, eller B multiplisert med 1 over B gir 1. Ideen er å bruke inverse taller for å definere subtraksjon og divisjon fra addisjon og multiplikasjon. Altså, subtraksjon og divisjon er avleda operasjoner. Definisjon. Subtraksjon er en operasjon som tar to reelle tall, A og B, og som gir et nytt reelt tall, lik summen A og minus B. A minus B er det samme som summen av A pluss negativ B. Definisjon. Divisjon er en operasjon dele som tar to reelle tall A og B, og som gir et nytt reelt tall, lik produktet A og 1 over B. Altså A delt på B er produktet A gange 1 over B. Kommentar. Subtraksjon og divisjon. Subtraksjon er altså en avledet operasjon, fordi det er det samme som å addere et negativt tall. Divisjon er en avledet operasjon, fordi det er det samme som å multiplisere med en brøk.